Søndag 22. oktober er dagen for TV-aksjonen. Årets innsamling går til Redd Barna. Vi i Vikingpodden oppfordrer alle til å donere. Dette kan man enklest gjøre ved å donere på Vipps. Vipps står et beløp til nummer 2133. Det vil også finnes et kontonummer hvor man kan donere penger til TV-aksjonen i episodebeskrivelsen til denne episoden. Velkommen til episode 195 av Vikingpodden. Lars Læren fra Madla, du er med meg. Velkommen. Takk, Alexander, og takk for at du også er med. Ja, det er jeg veldig glad for selv. Vi er med, og tredjemann er da Werner Enge Johansen, men han har blitt syk. Så han, ja, finnes ikke her i dag. God bedring til Werner, trofast poddlytter og bidragsyter. Spørsmål, ble han syk før eller etter kampen? Han meldte meg før kampen. Han meldte meg i dag morges og sa han var blitt syk. Ja, ok. Men jeg kan kunne forstått det hvis han ikke orket å sitte og oppsummere Viking Tromsø her med meg og deg. Meg og deg, Lars, etter den. Ja. Det var en berg- og dalbane og en syk kamp. Ja, mest dal. Til slutt så ble det en dal. Ja, det ble jo, endte jo opp i en dyp, dyp dal. Ja, det gjorde det. Og ja, bare så jeg er sykt skuffet. Ja, og fordi at vi går opp til 3-2, sant? Det blir en sånn gradvis nedadgående kurve der 0-1, 0-2, og det har sett veldig dårlig ut, og så switcher vi om, klarer å hente oss inn, men klarer likevel å rote det til og tape 4-3. Ja, og så er det jo det at når du da er på altså den kontrasten fra når du er på 3-2, en ting er du har snudd en 0-2-seier, men det er jo faktisk at da du har fortsatt heng på Bodø-Glimt, og så går det til at du ryker på et tap i kampen, men også at gullet vekker, og at det er helt åpent bak oss, og det er en ganske stor forskjell også. Så det var en viktig kamp som måtte vinnes. Ja, og det, sånn ble det ikke, og vi er jo fortsatt på andre plass, men Brann, som er bak på treet, de er i en utrolig form, og jeg så dessverre Brann også spille mot Molde i går, og Brann var kjempegode, rett og slett. Så det, nå er Viking nødt til å... De har litt den der, som Viking hadde jo en god periode på 10 kamper som de vant på rad, den Brann inn i nå, så håper vi at det i hvert fall ikke blir mer enn 10 seire på rad. Nei, de må gjerne bare snuble nå i neste omgang, så ja. Jeg kan også si at i den rekke Viking hadde da, så var Viking heldig med tidspunktet de møtte Brann på, begge gangene, fordi at det var etter at de hadde solgt noen spillere før de fikk inn de nye, pluss at de var kanskje litt uheldige med tidspunktet de møtte Molde på. Det kan man si. Kanskje det er så mye å si til slutt? Nei, altså Viking har jo da 6 av 6 mulige poeng mot Brann, begge kampene nå på sommeren, det var vel i juni og august, og Viking har jo tapt begge kampene sine mot Molde. Jeg tenker særlig på bortekampen var litt uheldig timing, for de skulle jo spilt i august. Da Viking var i dutten, tenker du på? Viking var i dutten, Molde var ikke i serien. De konsentrerte seg om Europa, og for den kampen ble utsatt med noen uker, altså. Så dette er ikke bare noe du fantaserer om, vi skulle egentlig spille mot Molde i august. Ja, helt riktig, og så ble den utsatt, og så kom jo landslagspausen, og i det hele tatt det ble sånn, det ble en veldig oppstykket periode da. Så det var litt drit. Uheldig for oss at den kampen ble utsatt, dessverre. Men vi skal jo ikke snakke om det, vi skal snakke om den festlige kvelden på stadion. Ja, det var det jo for en nøytral tilskuer som kanskje bare så andre omgang, så var det en festlig kveld. For oss som måtte til slutt svelle et tap og se den kjedelige første omgangen som det faktisk var, så var det vel, ja, til syvende og sist ingen god kveld for oss som er mørkeblå. Nei, det er jo det vi skal se nå da, hvordan det var. Det skal vi. Og før vi hopper inn i kampen, vi pleier jo å ta for oss hva Elver Viking stiller med. Det er jo noen endringer her.
Joe Bell er benka. Ja. Til fordel for Patrick Grasbeck. Ikke overraskende det. De hadde i treningskampen mot Sandnes i høstferien, heter det. Så spilte denne trioen her, og Grasbeck, Solbakken og Tangen. Nei, ikke Grasbeck. Unnskyld, nå roter jeg litt. Nei, Bell spilte ikke. Han kom inn som innbytter mot Sandnes. Ja, så det var vel Auklend som spilte. Ja. Så lå jo litt i korten at Bell ikke skulle spille denne kampen her, og mange har ropt på det som et sånn gå tilbake til det som funket. Og så var jeg jo litt redd for at det i kombinasjon med at Sondre Bjørsol er tilbake, ville liksom se så mye bedre ut at folk ville være sånn, hva treneren har holdt på med. For, som lot Bell spille, ja. I det hele tatt, ja. Så du tenker at Joe Bell har ikke vært så dårlig? Nei, han har ikke vært spesielt bra, men det blir jo litt tabloid, så kan du si at etter han kom inn så har ikke Viking vært så god. Nei, og det er jo riktig, men det er jo en kombinasjon av faktorer, absolutt. Mm. Så ja, nå var det jo dessverre ingen blendende forestilling uten Bell fra start, men jeg hadde jo tatt det, Margrindre og meg. Jeg hadde jo heller tatt en skikkelig god kamp, og så kunne folk sagt bare, ok, se hvor godt det blir uten Joe Bell, om det er riktig eller feil. Det hadde jeg ikke brydd meg så mye om, så lenge vi hadde tatt 3 poeng i dag, men det er klart det er flere endringer, det er flere som har vært svake. Og, jeg sitter jo ikke her og tenker sånn, det var godt vi tapte, sånn at, men det var bare litt sånn jeg tenkte at folk, ja. Bildet er jo mer sammensatt da, for å backa deg på det, det er jo ikke bare fordi at Joe Bell har kommet tilbake og spiller på en indre løperrolle når han har spilt, at dette ikke har sett så veldig bra ut, det er flere kombinasjoner. Flere faktorer. Og jeg tror vi snakket om det i forrige podcast, at vi kanskje ønsket denne konstellasjonen selv også, altså. Ja, absolutt. Så det var jo noe som ikke bare var forventet, men også kanskje ønsket av de fleste. Absolutt, og i hvert fall fra min side da, å få Grasbeck, Tangen og Solbakken til å spille på midten igjen. Men det så ikke ut som det har gjort på sitt beste, langt derifra. Vi hadde jo også Brekalo ute i dag. Alle ønsker jo at Brekalo skal spille. I alle fall en Brekalo i form, for han har sett litt preget ut kanskje av denne skaden han har hatt. Og, så en Brekalo i form er jo også noe som laget virkelig har savnet. Og trist at han ikke kunne starte eller spille i dag. Ja, for han har spilt med smerter, og før han ble skadet, så han har ikke vært like god de siste kampene som han er på sitt beste. Og så snakket jeg litt med Morten Jensen etter den Sandnes Ulf-kampen i høstferien, at det, da sa jo Morten Jensen at de ser på det som en cup-finale. Så jeg spurte, ja, er det sånn at hvis det er 50-50, så satser dere på å la Brekalo spille med vondt? Så sa han at, ja, denne kampen er så viktig. Altså Tromsø-kampen i dag, ja. Så da ble han ikke klar, og forhåpentligvis så blir han jo klar til neste helg, for en ting er hans defensive egenskaper som vi alle kjenner til å savne, men det er jo denne lederen bak der som også kanskje savner litt i dag. Absolutt, og positivt er det i alle fall at vi har Sondre Bjørsol tilbake. Begge de første og andre valget på Høyrebekk er jo klar nå, Sondre Bjørsol, Herman Haugen. Sondre Bjørsol har jo vært foretrukket av de to, og han starter i dag. Og i tillegg så får jo Samuel Adegbenro sin første start i sin andre epoke i Viking. Det er riktig, og Morten Jensen sa til TV2 før kampen at det var, holdt på å si, først og fremst X-faktoren som han tilfører, som gjorde at han fikk starta i dag. De ønsket en som kunne skape ubalanse og dra en mann og være litt uforutsigbar, som han jo viste flere ganger i dag. Så, ja. Ja, det gjorde han. Han har noe ekstra med seg. Det har han, godeste Samuel Adegbenro. Og hvis vi går inn da i første omgangen, altså for de som like sånne, kall det fotball-apper eller fotballnettsteder som Footmob og SofaScore, som er to av de vi bruker, de vil jo kjenne til dette med sånne momentum-grafer som rett og slett viser hvilke lag som har momentum i en kamp. Og i første omgangen, da er det vel nesten riktig å si at ingen har spesielt mye momentum fordi at de der grafene er så himla flate. Utrolig kjedelig i første omgang.
Ja, det er ikke før helt på slutten at vi får, i hvert fall på fotball, en liten topp for Viking sin del. Ellers er det svinger litt frem og tilbake, men det går aldri veldig høyt den ene eller andre veien. Nei, kjedelig kamp. Det er mye rufs også. Ja, sånn, stillingskrig, sa Morten Jensen, gjorde ikke det? Ja, og det jeg reagerer på er jo hvor mange sånne enkle feil som skjer. Sånne type passninger som skal gå til en spiller, gå 5 meter bak han og ut til kast, eller til en motspiller. Ja. Masse, ja. Spesielt venstre side, synes jeg, det lugger på i dag. Altså, det er uvanlig mye feil fra Trippic, blant annet. Ja, Trippic, han er, jeg synes i første omgang, han er svak. Ja, ja. 3 år på børsen, liksom, første omgangen. Ja, og, men han har god dødball i dag, og så hever han seg litt sammen med lag i andre omgang. Tangen også har et par sånne uforståelige feil, og fra det bakre leddet. Så det er liksom ikke bare en spiller å peke på her, det er akkurat som de bare kollektivt, om det er at de er redde, at det er en sånn viktig kamp, at Morten Jensen har snakket om det som en cupfinale, og hvis de har brukt det inn mot spillerne, at dette må vi vinne, hvis ikke så ryker gullet, og Brann kommer bak oss, kom igjen gutter, vinn. Jeg håper ikke han har sagt det, liksom, de påstår i hvert fall at de ikke fokuserer på dette med å vinne gull, men at kampen i seg selv er veldig viktig, det kan jo være lurt å fokusere på. Ja, det er jo en balanse, altså sånn, du skal jo ikke, en snakker jo ofte som at ta en kamp, altså den kampen for seg selv, og til og med som en, ja, kanskje som en cupfinalog, at du prøver å dysse ned farligheten av det, men samtidig så skal du jo forberede på at det blir trøkk, og det er litt viktig. Så jeg vet ikke hva de gjorde på høsten i fjor, men uansett så bør de gjøre det motsatte av det. Så. De bør gjøre som de gjorde i sommer, de bør bare vinne 10 på rad. Ja. Når det skal være sagt også, så er det ikke sikkert det er så veldig mye som gjør seg annerledes, men det er litt marginer i fotball, og det kan vi jo snakke litt mer om. Altså, Viking i dag er jo bedre enn Tromsø, men de er ikke veldig mye bedre. De er ikke nok bedre enn Tromsø. De er jo også veldig dårlig i avgjørende situasjoner, så da blir det sånn. Det er jo ikke, hva skal jeg si, det er ikke noe rann at Tromsø vinner, selv om Viking er bittelitt bedre i min bok. Nei, det kan du si, men ja, vi skal dra igjennom det som skjer. Det første som skjer er vel en Viking-sjanse. Ja, det første vi i hvert fall vil stoppe ved er jo i det 13. minutt, når Salvesen er oppe med høyre foten denne gang, og køler vel, eller drar til, og vi har en Tromsø-spiller utenfor, og den ballen hadde gått rett i mål. Hadde han ikke det, Lars, hvis den ikke ble blokkert? Det tror jeg, det ser sånn ut på reprisen i hvert fall, har fin retning og treffer den stangen som holder nettet på plass, som står bak mål. Så det er bra, det var fint spill også av i oppbyggingen med Trippic og Salvesen som spiller vegg. Jeg lurer på mange tangene eller hvem som finner, men i hvert fall et egentlig bra angrep. Mm. Første omgangen sin store snakkes derimot er jo i det 35. minutt, da det blir straff. Nei, det blir ikke... Ja, da... Oi! Ja, det er kanskje som skjer. Det blir gul kort, ja, for filming var det. Selvfølgelig blir det gul kort for filming, Alexander. Ja, den helt uforståelig avgjørelse. Ja, det blir noe som danser litt først. Ja. Han drar jo av han som heter det samme som en Liverpool-spilleren for gammelt av. Eller Haji Diouf. Ja, stemmer det. Det er veldig, noe veldig lignende. Ja. Ja. Men i hvert fall, han drar av han et par ganger og kommer seg da inn i Tromsø sin 16 meter og drar seg også forbi, er det Jensen? Eller Antonsen? Ja, litt frem og tilbake høyre-venstre der fra Adegbenro. Og så blir han sparket på foten og dette. Ja. Gul kort for filming. Helt uforståelig, og de pleier faktisk ikke å gi de kortene der, det pleier de ikke. Hvis det er kontakt, så er ikke dommerne hyppige ute og gir gule kort for filming, selv om de ikke mener det straffet. Nei, det er helt sant, så det er jo hvis en spiller går for å lure dommeren, sant? Og det Aftenbladet snakket med dommeren, og da sier han at jeg føler at han prøver å lure meg. Han får spørsmål, godeste dommer Espen Eskås,
tre ganger, eller han får spørsmål av Stig Nilsen, og tre ganger i svaret sitt så sier han at han føler at det er kontakt, eller han bruker det i hvert fall ordet tre ganger, at han føler. Og da prøver jo Stig Nilsen i Aftenbladet å konfrontere meg, ja, men du skal ikke føle ut på det, og det er jo helt riktig. Han tar ikke det agnet da, dommeren, og vil ikke, men dommeren må jo mene, dommeren skal ikke føle, og dommeren er jo faktisk nødt til å se ting og mene basert på det han ser. Det er jo irrelevant hva dommeren føler. Håpløst. Det er pinlig det intervjuet også. Det er faktisk, og det anbefaler folk å sjekke ut på Aftenbladet Stig Nilsen og Kjetil Flygen sitt intervju med dommeren etter kampen. For det greiene der er pinlig, må gå an å ta noe selvkritikk også. Ja, det er jo, du kan jo bli lurt, sant? Og så kan du tenke at, oi, her ser det ut som han prøver å lure meg. Ja. Og det er jo det han egentlig sier da, at det så ut som han prøvde å lure meg. Det reagerer jeg på å gjøre gult kort. Så han har åpenbart ikke sett kontakten da. Han sier jo at han ser at det er kontakt. Han ser at det er kontakt, ja. Men at han blir lurt, ja. Men okay. At det er en overspilling da fra Dick Benro. Og det, men det som, er jo også sånn i fotballen, det har blitt sånn, og det kan vi like eller ikke like, men alle vet jo det at du er nødt til å gå ned for å få både frispark og straffer og sånn, og jeg synes også at veldig mye av det som blir gitt straffe på, for eksempel da, ser veldig teatralsk ut. Sånn er det. Og sånn er det i hele fotball-Europa og verden. Om jeg kan like det eller ikke like det, men holder du deg på bein, så gir jo dommeren ingenting. Og det er ikke dommerne sin feil heller, eller jeg vet ikke hvem sin feil er, men det er sånn sporten er. Og så tror jeg, for jeg var, først så var jeg litt sånn, jeg snakket med noen som mente det var straffe, og så fikk jeg fra en sånn dommerkontakt jeg har, som sa at det er greit å ikke gi, og det er liksom typisk sånn, du kan gi og du kan ikke gi for ja, det kontakt. Ja, jeg synes det, jeg tenker sånn, ja, 63% straffe i min bok. Ja, jeg var litt mer sånn 50-50 at, ja. Ok, greit, jeg kan kjøpe den. Helt til jeg så reprisen for kanskje 3. eller 4. gang på en litt større skjerm, og da ser jeg jo at det sparket treffer foten til Dick Benro før han setter den ned. For hvis det hadde vært et spark, det er ikke veldig hardt spark, men hvis det er på foten som står, så påvirker det ikke Dick Benro så mye, og da er det liksom, ja, han kaster seg. Mens her er det, han blir sparket i luft da. Ja, og han er jo i bevegelse, i fart, og da når den foten lander en annen plass enn han selv, altså sånn, han selv hadde tenkt og trodd, så er det vanskelig å holde balansen. Mm. Så jeg tror faktisk at han faller for det, ikke for det han vil, men for det at han kommer ut av balanse. I hvert fall er det en god anledning til å falle når du har blitt pelmet på venstrefoten. Altså, ja, det er jo, det dømmes jo straffe på de tingene. Mm. Og dommeren sa jo, SK sa jo etter kampen at han hadde kun sett det på en liten mobilskjerm. Det burde jo være nok for han fikk lov å stå ganske nærme og se det live også. Men han kommer jo ikke til å være fornøyd med dette her. Det er jo pinlig. Det er jo, ja. Jeg leste på Twitter, eller X, at Terje Hauge har vist sagt at det var en riktig avgjørelse. Og gikk gult kort også. Ja, eller egentlig, dette har jeg bare sett på Twitter da, jeg har ikke sett et intervju. Ja. Men det som gjør, altså vi skal ikke ta hele det der var drit igjen, men det jeg hadde hatt lyst til å spørre han dommeren om, er jo først hvorfor han ikke går ut og ser det, hvorfor han ikke må se det selv. Det tror jeg jo ville liksom, sånn hvis du tenker optics, som de sier. Ja, at sånn, for syns skyld skal gå ut og sjekke det. Ja, ja. Selg det, sant? Og selger du det. Men hvis han da hadde sett den reprisen, og sett at, ok, jeg kunne straffe, men jeg lar det være, vil han da kan han ta tilbake det gule kortet? Nei, han kan jo ikke ta tilbake det gule kortet, sånn som jeg forstår det i hvert fall. Da må det stå. Det er jo helt lett. Så det er derfor det rokker jo ved folk sin rettferdighetssans. Ja, og så, jeg mener jo nå at det skulle være straffe uansett da, men greit. Ja, jeg skal bare si at Samuel Adek Benro hadde jo et veldig gøy, faktisk, intervju med TV2 i pausen, der han blir spurt om dette, og han er veldig på, nei, dommeren har rett, og nei, hvis dommeren sier sånn, så er det, og han står ikke der og er ironisk heller, han er bare liksom, jeg har fått det litt på avstand, tror jeg, og jeg er ganske godt humør, og jeg ser jo at dommeren også, jeg skal snakke med Adek Benro på vei ut, og det virker som de på en måte får skvære opp, og det nå overtolker litt kanskje, men det er sånn jeg ser det. Jeg tror han mener at det er straffe. Men at han, Benro, ja. Men at han bare må forholde seg til det dommeren sier. Ja, det er ikke vits for han å liksom. Så han er ganske positiv i det intervjuet, men til og med han begynner jo å le liksom når han blir konfrontert med, så du mener at ja, det var gult kort og var riktig. Da begynner også Adek Benro å le litt for det at. Det ser han faktisk at det var feil da, men ja. Det er greit. Det, men jeg vil bare si også,
jeg liker ikke meg selv når jeg driver og hakker på disse tingene. Og i dag så er det jo andre ting selvfølgelig også som gjør at vi taper denne kampen. Men vi er ikke bedre enn at jeg trenger at vi får det der straffesparket, faktisk. Eller at dommeren bare gir Adegbenro ingenting da, hvis han mener det ikke er straffe. For det, ja, det hindrer jo hvordan, eller det påvirker hvordan han kan spille resten av den omgangen og kampen, hvordan han kan gå inn, og det er så hårreisende feil, og vi er ikke bedre enn at jeg trenger at vi får de marginene. Nei, det påvirker, selv om sant, den kan si ja, men Viking skårte jo 3 mål og bla bla bla, men det påvirker jo hvordan kampen blir, at det, sant, hadde de fått et straffe og fått et mål, så ville vi sett en helt annen kamp. Kanskje Viking hadde vunnet, men med dagens prestasjoner i forsvar, så jeg jo, tror jo det ville blitt kaos uansett. Da. Ja, det tror jeg også. Jeg synes også bare, så det er sagt også, at dommeren mister litt kontrollen etter dette frem til pause. Også at det virker som det er en sånn der konsensus i dommer-Norge, at Harald Nilsen Tangen, han kan du gjøre nesten hva du vil med. Ja, det har noe med tyngdepunkt og Zlatko Dripic er jo på andre skala siden av skalaen på en måte, han kan gjøre nesten hva han vil, uten å få gult kort. Ja, så, kanskje ja. Men nei, han jeg synes Tangen blir tatt mye jeg vet ikke om det var så mye mer å si om det. Nei, men du ser jo også det at dommeren er veldig stresset, og publikum får jo se denne straffesituasjonen med Adegbenro utallige ganger, og alle bare piper jo, blir jo mer og mer frustrert, og dommeren vet jo innerst inne at han har gjort en feil her, det er åpenbart. Så ja, mister kontroll på grunn av det, lar seg påvirke. Da, ja, det er vel ikke så mye mer å skrive hjem om etter den kjedelige første omgangen der, det blir jo 0 mål, og ja. Langås gjør en fin ting i det 42. minutt, som pådrar en tilspiller gullkort, han drar av et par mann og kommer inn på Tromsø sin banehalvdel. Det kunne han godt ha gjort litt mer av. Ja, det er noe som Brekalo har vært veldig god på, men som også Brekalo har begynt å gjøre mindre og mindre, opplever jeg. Så ja, mer av det fra ikke alle stopperne hele tiden, men i utvalgt øyeblikk. Ja. Andre omgang begynner jo ganske så grusomt. Det er brutalt. Det er brutalt. 48. minutt er vi kommet til når Langås slår en, ja, en høy passning på tvers av 16 meter som skal til Diop, men den blir alt for løs. Diop også ser veldig avventende ut her, og ja, han posisjonerer seg veldig merkelig, synes jeg. Ja, jeg, etter min opp, altså sånn jeg ser det da, så burde han jo kunne oppfatte at den passningen kommer ikke til å nå han. Og han, jeg tror han oppfatter det, men så gjør han likevel ingen justeringer. Han blir litt sånn avventende, ja, hva skjer vel nå? Kanskje han bare tenker at han skal komme seg, posisjonere seg rett i forhold til Traoré, som får den ballen. Så han kommer jo tett på, men Traoré får likevel lagt inn. Gunnarsson får en viktig hånd på han, og så så har Solbakken kontroll, heldigvis. Da har Markus Solbakken kontroll, for han får den ballen, spretter ned med han. Men hva er det han gjør? Han tenker at Patinama, som ja, må så dobbelt så langt unna minst, ja, må ta den. Skal ta den. For Solbakken er helt desorientert her. Han skjønner ikke at det han har, er det Erlien som kommer løpende bak seg. Eller Romsås, jeg vet det, så er han samme det. Ja, en Tromsø-spiller som kommer løpende bak seg. Det er ikke som Solbakken forholder seg ikke til dette, helt desorientert, og da tror at han har så god tid at han kan rope bort Patinama. Men Solbakken må jo bare pelme den ballen vekk. Det er ikke tid. Hånd frem. Ja. Det blir corner i hvert fall på grunn av det. Ja, for at de må Langås da, for Tromsø-spilleren snapper ballen og prøver å få ballen inn igjen, og så må Langås klarere til corner, er det ikke sånn? Jeg husker ikke akkurat hva som skjedde etter Solbakken, da gikk rullegardinen her for meg. Ja, men det blir i hvert fall corner, ja, til Tromsø. En lav corner er vel Traoré som den lander hos, og så går han inn til Erlien som pirker han i mål. Ja, det var ja, var det Traoré, jeg trodde det var Dioffeg som flikket videre, men ja. Ufta. Ja, det var det var også en Tromsø-spiller som flikket videre. Og skjønner ikke helt hva som skjer inn i feltet der, jeg. Men Traoré skiftet sko i pausen, forresten. Ok. Så han hadde blå, tror jeg, og så skiftet han til sko som var ganske like de Diop hadde. Ja. Traoré for øvrig viking-eiendom.
Ja. Ja, spiller på motstanderlag i dag. Jeg tror når de lånte han ut til Tromsø, så hadde de ikke regnet med at det var et sølvjagende Tromsø som han skulle spille for. De håpte vel kanskje at de ledde han ut til en middelhavsfarer eller noe sånt. Ja, det, jeg tror ikke de... Jeg vet ikke hva de tenkte, men nyttig erfaring. Jeg tror ikke de hadde lånt ut Mai Traoré med like lett hjerte til Molde eller Brann, for å si det sånn. Ja, jeg tror, ja. Jeg skjønner hva du mener, og jeg er enig. Men før sesongen så tror jeg de ville tenkt at de kunne lånt den ut til Molde og Bodø Glimt for eksempel, som var rent med at de skulle være langt foran alle andre. Ja, det er kanskje sant. Kanskje det er mer de du kjemper med og rundt, og de rivalene dine som blir litt rart å låne ut til. Det er et godt poeng. Nei, så håpte jeg dette målet da skulle bli en vekker for Viking. Ja, for eksempel for Zlatko Tripic, som ikke var spesielt god frem til ja, dette punktet. Nei, og det er jo bare to minutter senere, så smeller det igjen. Men det er vel Tripic som mister ballen først. Viking skal bygge opp et angrep og spille seg frem, og så får Tripic ballen og går bakover banen. Litt lang touch. Ja, og da blir han presset, og så kommer det en tå fra en Tromsø-spiller som får klarert ballen oppover i banen for Tromsøs vedkommende. Og ja, da går ballen til, nå er det ærlig igjen. Nå er det ærlig igjen, og han Langås blir lurt av en liten, jeg vet ikke om det er en kroppsfint egg, eller om det er bare en tyngdeoverføring, for han blir dratt alt for langt ut og åpner på innsida, etter han prøver å lede han ut. Ja, for han begynner riktig å prøve å lede han på utsida, men ja, gjør det som du beskriver som et utfall, altså et forsøk på å ta ballen. Ja, det ser i hvert fall sånn ut. Ja, og da, når han gjør dette forsøket på å ta ballen, da er det lett for Erlien å skjære inn, som er jo det siste man skal gjøre. Press han utover, innlegg er bedre enn skudd i den situasjonen der, men han får løsnet et skudd, og det er et godt skudd. Ja, så ingen så heller klarer å komme opp i, og skuddet er bra, og det blir mål. Ja, Tromsø. Den er vanskelig for Gunnarsson. Både 1 og 2-0 er vanskelig for han. 1-0 kunne kanskje. Ja, men det er så tett på. Ja da. Det er vanskelig, ja. Mye kunne. Men det som kunne skjedd var jo at Viking våkna med en gang etter dette. Men det skjedde kanskje også. Ja, det gjorde det. De kunne jo helst våkna med en gang etter 1-0 eller på 0-0. Men de våkna i hvert fall på 2-0 ganske raskt etterpå. Det er vel bare et minutt etterpå, så er det Salvesen som... er det da han hedder utenfor? Nei, dette er da, altså, her er det, skjer det ganske mye de neste minuttene. Det som først er at Adegbenro dribler 3-4 mann, mister han inn i 16 meter, Bjørsol plukker, Salvesen blir inspirert og dribler en mann og to inn i boks, og skyter i blokk og ut. Ja, stemmer det, det er den situasjonen. Så her har Salvesen en god mulighet i det 52. minutt til å score, men vinner corner. Og så kom corneren der de opp for en hode og en skulder på den, over mål. Og så kommer det en corner som blir liggende sprettet foran keeper til Tromsø. Så blir det en ny corner der ballen blir headet mot mål. Keeper slår han over. Det er den som treffer en Tromsø-spiller. Ja, den kommer på første stolpe, Bjørsolen Sussan, og så er vi en Tromsø-spiller, keeper slår han over. Kunne blitt et fint selvmål. Kunne blitt et fint selvmål, og så kommer det en corner som Traoré, tror jeg, eller kanskje Adjof, som heter den under. Og det, denne synes jeg jo er litt interessant og gøy. Ja, det er jo her, det er jo kraft i den headingen, men han heter det rett på dommer Eskås, som... ja, nok en gang gjør seg til et litt sånn frustrasjonsobjekt for alle som er glad i Viking. Først så tror jeg jo at det er verdens dårligste reaksjon av han SK som bare står og tar imot klareringen fra Tromsø-spilleren. Så ser jeg at det er ganske mye kraft i den, men det blir jo en sånn ny ting som bare rokker ved rettferdighetssansen til alle som er glad i Viking, for dommeren bare blokkerer Tromsø sin klarering og hindrer dermed at Viking får ballen og får bygd opp på nytt. Ja, for den ballen hadde, den går jo til Jasbekk, men den hadde jo uansett gått til Jasbekk. Ja, og Viking, med eller uten dommeren sin involvering. Og Viking ville fått kontroll og ville da kunne lagt inn på ny, men siden at det var
Og nå tror jeg reglene er sånn at når det dropper inn i boks, uavhengig av hvem som er borte igjen. I 16 meteren. Så, ja, så er det keepers ball. Ja, flott. Det virker jo, kan godt være at den regelen er god og gjennomtenkt, sånn som alle andre regler i fotball. Men akkurat i dag så virker det ikke sånn. Nei, og her er det sånn, jeg vet ikke om det ble feil å si at dommeren kunne brukt mer skjønn. Og si, ok, jeg var borte igjen, men det påverker ikke spillet så mye. Det, ja. Altså, det kan jo være at det er feil. En kunne også tenkt at Tromsø så at, ok, Viking hadde ballen her, men måkene bare opp, og så får de begynne på ny, begynne bak, ja, ja, i hvert fall. Men det skjer jo ikke, og det ville sikkert ikke Viking gjort heller. Men det er jo... Og dommeren forteller jo Tromsø-spillerne reglene her. Mm. Det tror jeg jo, han forteller jo at, ja, nei, det er deres ball, det var inne i boksen, dere skal begynne med ballen nå. Ja, ja, så den, det er ikke noe å leste av Tromsø-spillerne for, men det er jo litt uheldig for Viking, for dette er en god periode, og jeg tenkte at Søren og mistet med momentum som jeg hadde, for det var som en ramsopp her, det var bra trøkk mot boksen til Tromsø her, akkurat i den, de minuttene. Ja, og vi kommer jo litt senere i en ny bølge. Den starter vel på en måte med Patinama, som har en stor sjanse i det 61. minutt. Ja, det er et fint angrep av Viking, som det kommer fra høyre. Jasbek som får ballen og drar seg forbi en mann. Han går inn i banen og finner Tangen, som gir videre til Patinama helt riktig. Og så kommer velge Patinama å skyte med høyre. Ja, og jeg synes den er litt vanskelig for creds til han for å få løsnet avslutningen ganske raskt, og da tror jeg han må gjøre det med høyre, men det jo blir litt sånn slappt, for det er hans svakere fot, så kunne vente. Kunne for eksempel ha skutt hardt med utsiden i nærmeste lavt. Ja, men med venstrefoten, ja. Med venstrefoten. Det har jeg sett en annen venstremek som gjør. Ja, det kommer i det 90 pluss 30 minutt, så er det noen som... Jeg driver sånn frampek igjen, ja. Alexander, det har vi vært god på det siste. Frampek til 4-3-målet, men nei, det... Ja, i hvert fall han kunne lett den gå, men keeper redder jo, og det blir corner, så det er ikke så gale. Nei, og jeg kan jo si det også, at hvis han hadde bare ventet og skutt med venstre, og det hadde blitt blokkert, så hadde jeg suttet her og kritisert han for ikke å avslutte før med høyre foten. Så greit valg, synes jeg, av Shane der, å ta den med høyre foten. Men det, da blir det jo litt slappt, og keeper er redd om å gi en corner da. Mm. Men det går jo greit, bare et par minutter etterpå. Ja, det er jeg husker ikke helt foranledningen, men Zlatko Tripic gjør en bra jobb på venstrekanten. Ja, blir tatt også på vei fram og roper på frispark. Ja, og så er det Tangen som plukker opp ballen og spiller inn til Jasbek som er i boks. Brukt boks veldig mye dag inn i 16 meter foran Tromsø sitt mål. Og han gjør en god avslutning, en god, et godt mottak eller medtak. Mm. Smart avslutning der, litt over bakken og spretter vel rett før keeper, så han kommer ikke ned og får rett av den, og da går den ballen i mål. Så vi var jo litt på vei inn i det, og hadde jo hatt en del trykk, men Tromsø er vanskelig å bryte ned. De ligger der med fem bak, synes de på mange... Ved mange anledninger da, klare å stoppe denne type angrep, og at vi får spille oss inn til avslutninger fra disse posisjonene, så veldig bra at Jasbek tar denne. Midtbanen nå kanskje litt mer på vei inn i det, i stor grad nøytralisert i første omgang, synes jeg. Så ja, kjekt for Jasbek, som i likhet med andre der på midten har vært litt usynlig. Ja, og her er jo... Det som er litt interessant her er jo også at her står Bell klar. De skal gjøre et bytte sikkert i neste stopp i spillet. Men så når Jasbek skårer, så velger de å holde han på banen. Ja, det sier vel Morten Jensen litt om i intervju med deg etter kampen. Sjekk ut intervjuene våre, ligger i sosiale medier. Ja, helt riktig, ja, han sier det. Det er riktig, jeg kan bare slå et slag for det med en gang, at Tripic, Auklen, Jasbek, Salvesen og nevnte Morten Jensen. Alle de fem har du gjort intervjuer med, Lars, og de finnes i sosiale medier. Det er sant. Men det var en veldig god periode, Viking var inne her. Jeg tror det var litt viktig at målet kom der, sånn at den ikke
mistet momentum uten å få noe igjen. Ja, absolutt. Og kjekt å få det fra åpent spill der også. Det var jo en del cornere før dette til Viking, og kom en del corner etterpå, så det lukta litt sånn at det skulle komme et cornermål for meg, men da kommer dette målet fra åpent spill i det 63. minutt. Skrøyte litt av dødballene til Trippic i dag, for han treffer bra på veldig mye. Så ja. Det var bra. Han kom seg utover andre omgang i andre faser av spillet også, og dødballene var noe av det som trakk Trippic opp i dag. Rett etter målet så hadde jo også Jesper ikke en ny sjanse. Der det ble litt bom. Ja, fin ball til en krosser over til Bjørsol, som tar den fint ned og skyter innlegget langs bakken nesten. Vanskelig for Jesper, den kommer ganske fort. Ganske hard krosser, eller hardt og flatt. Litt høyde på han også, er det jeg lurer på det? Ja, det var ikke så lett å se akkurat det da, men i hvert fall, det kunne jo vært to like kjappe mål som Tromsø hadde. Det kunne det. I stedet for så blir det noen nye cornere. Ja, det er det 68. minutt du snakker om nå, ikke det? Ja, det er vel bare 2-3 cornere der, og Trippic har et skudd etter en av disse cornerne. Ja, han skyter... Eller han har et innlegg som nesten holder på å gå rett i mål. Solbakken hadde også et skudd. Hvor var det han? Det. Ja, men så det jeg sikter til i hvert fall er dette Trippic sitt skudd i det 71. minutt etter Vinger har tre corner på rad. Ja, det var det jeg mente når jeg sa Solbakken, ja. Ja, det er Trippic som skyter. Stemmer. Hardt og flatt fra ca. 18 meter, og det er... Det er et kast. Et kast, ja. Et langt kast. Ja. For øvrig et... veldig sløft, for kastet er egentlig ganske bra, men det er to Tromsø-spillere som går i duell med hverandre, ingen Viking-spillere i nærheten. Ja. Så det er litt dårlig med å utnytte det bedre neste gang. Ja. Så maler jo Viking egentlig ganske greit på i denne delen av andre omgang, og det ender jo med en utligning i det 79. minutt. Innbytter Sondre Auklend, han kom inn i det 77. minutt og bruker 2-3 minutt på å putte ballen i mål. Ja, og dette er jo etter at Viking har hatt et voldsomt trykk, så tar Tromsø litt over, og det er litt sånn, det bølger litt, og så kommer Auklend inn, og noe av det første han gjør er jo å kriger ballen tilbake etter at Viking har mistet den. Deilig aggressivitet på Auklend der, for jeg synes at Tromsø var gode i mange av de fasene av spillet. Viking har et godt aggressivt press i dag, synes jeg, anført av Salvesen, som er veldig disiplinert og veldig god i det offensive presset. Men Tromsø spiller det likevel veldig ofte av, og han godeste Zacharias Oppsal er helt rå på midtbanen til Tromsø i dag. Bare må si det, han er utrolig god spiller. Men få den der litt sånn arrogansen blandet med aggressivitet fra Auklend var veldig kult å se. Ja, han er tøff også. Altså han legger ikke noe mellom. Han fullfører og smeller litt til. Her vinner han ballen, og så er det vel triller han tilbake til Langås, er det ikke det, som finner Trippic? Ja, det er en veldig fin lang stikker, eller lang passning da, etter at Auklend har vunnet ballen, som du sier, tilbake til Langås, som slår en veldig fin passning som finner Trippic, og de var ikke... Hva skal jeg si, Tromsø ligger så ofte i balanse at dette er en av de få anledningene der Trippic faktisk har litt rom. Jeg synes Trippic løser noen av de situasjonene ganske greit og får lagt noen innlegg og sånn. Men ofte er det jo veldig tett og at han ligger tett på bekken sin Tromsø-bekken. Men her er det en fin passning av Langås, som du sier, langt opp til Trippic flatt, som... Ja, hva er det som skjer etterpå det? Han finner Tangen, er det det? Nei, Svensen. Svensen er det, ja. Får vel ballen inn i 16 meter og har ro og overblikk og kontroll nok til å trille den perfekt for Sondre. Ja, som skyter fra sånn litt spissvinkel, men skyter godt og keeper for en fingertupp på ballen, men slår han likevel i lengste helt ved stolperoten. Ja, så bra gjort av Auklend. Kommer fra nesten samme posisjon som Jesper sitt mål, bare ja, litt annen type avslutning. Ja, litt nærmere.
Ja, og litt mer sånn kontrollert oppbygging, synes jeg nesten, selv om de er veldig like mål. Det er veldig gledelig, så da tenkte jeg at nå må de jo bare fortsette å kjøre på. Ja, jeg tenkte jo det var en sjanse for at da, ok, kanskje det bare blir 2-2, men det var i hvert fall en dårlig spådom, uten at jeg sa den høyt på dette tidspunktet. Ja, for jeg hørte ikke det, men de, Viking har jo etter dette målet også, så det er egentlig en veldig god periode, er det ikke det? Jo, jeg må innrømme at jeg, jo, de har god kontroll, det er riktig det du sier der, Lars. Fordi, nå forskutterer jo da, men det er sant, det blir jo 2-3, det vet jo alle i det 85. minutt, og det, etter det så begynner du å se helt krise ut. Da er det jo fullstendig mistet det opp i hodet, fordi 11 mørkeblå ut på banen der. Så de maler jo bare videre på, de er ikke fornøyde med 2-2, og så blir det jo 2-3 i det 85. minutt, og da er de jo helt tydelig fornøyd. Da er det en helt annen innstilling, og det skal vi komme tilbake til, men vi kan jo ta perioden frem mot 2-3, først, jeg vet ikke om jeg... Jeg har notert to ting som skjedde før mål, det er bare... Par julekort? Som, hæ? Par julekort? Var det det, ja? Ja. Det har jeg faktisk ikke notert her. Ja. Men Zlatko, som får frispark og tar det, Langås hedder han over, rett foran hoved på Diop, den tror jeg Diop hadde satt. Og så er det en fin mulighet der Langås vinner ball, Joe spiller opp direkte til Salvesen som finner Tripic, som går på og vinner corner, og jeg tror det er denne corneren her som gir mål. Det kan godt være, det er vel bare en corner i det 85. Det der, det var jo, ja, igjen som jeg sa, det var noen perioder med tre corner på rappen og sånn, men her er det vel bare denne ene, og det er bare veldig fin corner av Tripic, rett på pannebrasken til Lars-Jørgen Salvesen, som hedder den på nærmeste stolpe, og keeper slår den inn. Det er en god heading. Det er veldig god heading. Kraftfull og bra satt. Ikke den enkleste sånn tekniske heller, når du, han er jo på første stolpe, og skal hedde han litt inn igjen. Så, altså, det var deilig, og da er jo stadion i eufori, og jubel, og nei, det var fikk liksom følelsen at yes, er vi tilbake der nå, at vi snur, klarer å snu det, klarer å vinne det på slutten. Men så, jeg mener jo her når det blir 3-2 til Viking, så mangler vi helt klart noe lederskap, og du ser, mener jeg, at det sprer seg en usikkerhet gjennom de som er på banen der. De vet ikke helt hvordan de skal angripe kampen videre. De vet hvordan de skal jage, men når de da har fått denne ledelsen, blant annet så mener jeg det du kan se helt tydelig, og jeg tviler på at dette er en plan ved det, så dropper det offensive presset. Du ser at det har flyttet seg 10-20 meter lenger bak i banen, og dette virker heller ikke å være bevisst eller koordinert. Jeg opplever at da er det jo Svensen da, som har kommet inn fra Adegbenro. Han, sammen med Salvesen og Tripic, de vet ikke hva de skal gjøre. Salvesen synes jeg har vært kjempegod i den delen av spillet, som jeg allerede har nevnt. Utrolig god i det offensive presset, kjempedisciplinert. Låse av, for eksempel da når keeper vil spille ut på bekk, låse av bekk, opp og presse keeper, gjør det samme om igjen og om igjen og om igjen, tvinger Tromsø til å slå litt langt. Tromsø virker jo komfortabel med å slå langt, men her da når man har fått 3-2, så jeg mener at jeg ser det skje på banen, at Salvesen vil opp og presse, men han ser på vingene sine at de er ikke med. Tripic, ganske sett vanlig, synes jeg, begynner å jukse i denne fasen. Han trekker dypt, vil ligge mye dypere, vil spare krefter, og Svensen også tror jeg ikke er spesielt trygg. For øvrig, når Janni kommer inn, så er det jo han som er breddeholder, og Svensen ser ut som indre løper, men så mener jeg de bytter mer etter hvert at Svensen da ligger på kanten. Så det er veldig frustrerende for meg å se. De har vært så gode når de har redusert 1-3, 2-3, nei, unnskyld, 1-2 for utligningen 2-2, og så 3-2-målet. Og hva som skjer etter det, du er nødt til å male på videre, det setter seg opp i hodet på dem. De skjønner ikke hvordan de skal spille avslutte den kampen. Det er jo flere ting da, for det som, så Tromsøs måte å angripe kampen på er jo også en litt annen når de har ett poeng og når de ligger unna, sant? Altså du spiller med litt mer offensiv vilje og litt mer pondus, og det er typisk i sluttminuttene så endrer alt seg av en eller annen grunn nesten uansett. Men, og så i tillegg til at
selvfølgelig har vært knallgod, men han har ikke ubegrenset motor han heller. Nei, og jeg mener det er kantene her som begynner å gjøre noe annerledes. Ja, der er jo, altså Svensson bør jo ha nok å gå med. Tripic har jo spilt hele kampen, men også, jeg husker ikke hvordan ble det etter målet, for Auklen var jo den som egentlig lå høyest av midtbanen og presset. Det var nesten en mer 4-2-3-1 når Viking forsvarte seg. Auklen lå litt foran og jaget i alt som var mellom angrep og midtbane. Ja, selvfølgelig også på sin venstre side da. Ja, men også inn sentralt. Ja, kanskje. Men uansett så så jeg sa til jeg vet ikke om jeg sa det til deg, men i hvert fall den andre min, så kamp med at jeg vil gjerne ha det til deg nå, for jeg så spurte han, er du ikke fornøyd? Jeg føler ikke helt trygt, sa jeg. Og hvis spillerne til Viking tenkte det samme, så ja, at de må jage etter. Ja, eller hvis de var litt sånn, uff, klarer med å forsvare dette inn nå. Så ja, det, jeg mener i hvert fall de, og ikke bare at det er Viking sitt motspill til Tromsø som gjør at de begynner å spille kampen annerledes. De tenker at de skal forsvare dette inn, men samtidig villige til å ta kontringer og tømme seg jo helt, men klart, det er jo, når jeg sier dette her, så er det jo, jeg baserer det på noen få ting som jeg ser de neste minuttene, for det tar jo ikke lang tid før Tromsø skårer, så det er jo ikke sånn at jeg får sitte her i 20 minutter og vurdere hvordan Viking egentlig tåler å ha en ledelse i denne kampen, men det blir jo ikke bra. Nei, det kom en lang ball i bakrom, som jo egentlig er litt rar måte å slippe inn på når du leder i slutten av en kamp, men det er noe av det som skjer. Langås kom seg ikke på rett side av Nordås, og, eller om han gjør det, jeg vet ikke. Ja, han er i hvert fall veldig tett på. Ikke sant? Noen ville kanskje tatt en mer defensiv tilnærming og tatt ut noen meter da, mot sitt eget mål, mens Langås er veldig tett opp i mann, og tror nok at han har kontroll, men blir fraløpt i alle fall nok til at han Tromsø-spilleren får lagt inn. For her er det nesten litt som en jeg skal i hvert fall ikke la han gå opp inn, så jeg nå husker hvordan det gikk sist. Og så er det litt for lett å gå rundt den da. Ja. At han kan for øvrig si det at jeg tar selvkritikk på, jeg mente egentlig at Sondre Langås hadde spilt en ganske god kamp, og det mener jeg jo for så vidt fortsatt i mange av spillets faser, men ser at han er involvert med negativt fortegn på ganske direkte på to av målene, og på 3-3 her, ikke minst. Ja, Nordås kommer seg rundt og får spilt inn til Vesterlund, er ikke det han heter? Vesterlund, ja. Som ja, egentlig er for enkelt for å skyte den i mål da, og I nærmeste hjørne, det er keeper Gunnarsson er jo ikke liksom, tar ikke den med på highlight-reelen sin i hvert fall. Nei, det er den er jo en av de, sant? De senere Tromsø-målene er jo der han bør begynne å kanskje plukke noen mål, og kanskje denne er den som han enklest bør ta. Tror det. Jeg tror han hadde tatt begge de to siste i den formen han var i sommer, for da var han god. Så, ja. Da ble jeg bare usikker på han der Vesterlund, men det var det han hette. Ja. Ja, Viking da, etter 3-3, vil jo fortsatt vinne denne kampen, og synes jo måten vi tilnærmer oss det hele på være litt preg av det. Er du enig? For å være helt ærlig, så gikk det litt i svart for meg etter det som skjedde på slutten. Jeg synes ikke det ser spesielt bra ut. Jeg husker ikke. Nei, men jeg kan prøve å huske da. Det er for eksempel så er det jo før 4-3-skåringen, jeg mener at Patinama tar et sånt der sugende løp oppover, tømmer seg helt, og slår et prematurt innlegg, som både er feilvalg og elendig utført. Stemmer, ja. Som bare går bak og rett til 5 meter for keeper, og er dritsliten på dette tidspunktet. Så da kan du jo
klart de vil jo vinne da. Et poeng er jo som tap for Viking. Det merker du jo litt på innstillingen, men de risikerer kanskje for mye da. Og så er det jo også bare, det ser utrolig shaky ut for et minutt før målet til 4-3-målet til Tromsø kommer, så er det også Diop som må ta en duell med Lasse Nordås helt alene, og de nærmeste de øvrige vikingforsvarere ligger jo 5 meter høyere opp i banen, sånn at hvis Lasse Nordås hadde vunnet den duellen, så hadde han jo vært alene igjennom. Så det er veldig, spiller med veldig stor risiko. Jeg skjønner ikke hvorfor det er sånn, ingen sikring. Og det er jo også fordi at de er slitne, virker det som. De bare slår seg til ro med sånne helt ting som ville vært helt uholdbart da, i det 5. minutt. Selvfølgelig må noen ha sikring hvis Lasse Nora skulle vinne den duellen. Innbytter for Tromsø, han for øvrig er Lasse Noras. Så ja, nei, det er bare kaos, og folk har løpt seg tomme. De er ikke klare for denne fasen av kampen. De er ikke klare for å ri inn en 3-2-ledelse heller, virker det som. De snakker om, Trippic snakker om dette med kynisme. Å ta et gult kort, eller bare være enda mer kyniske da. Og det mangler også litt, synes jeg, gjennom mesteparten av kampen. Jeg tror også på, spesielt i slutten. Ja, på 2-3 og på 3-3 at Viking slår en del langt, som er, hva skal jeg si, det er vel, ja, det kan få en high reward, altså bra uttelling om det går bra, men det er også veldig høy risiko, har blitt brutt veldig mye gjennom hele kampen. Og så da prøver du på dette også, da, når du leder og når du har uavgjort i stedet for kanskje å holde på ball, være kynisk. Noen ganger på 3-2 vil det jo være bedre å palme ballen opp til kast langt inne på Tromsø sin banehalvdel, i stedet for å prøve å spille opp og gjerne tape en duell. Så vanskelig, vi har ikke tid før vi spiller en podcast med heller til å sitte og se denne fasen av kampen på ny i detalj, men utrolig frustrerende, og det tror jeg de vil se, de som sitter og analyserer denne kampen med Viking-øyne også, for å skjønne hva som skjer, hvorfor vi taper denne kampen til slutt. Det er krise liksom, det er Men taper han jo for det at det kommer en ny lang ball, og så Viking sent ut i alle dueller, og på feil side alle dueller etterpå, så Tromsø spiller seg gjennom og ruller opp. Klarer å ta dette mellomrommet mellom stopper og midtbanen, hvor de ruller opp mellom der, som du sier, og bare ruller rundt til Paintsil, som veldig fin avslutning da, i nærmeste hjørne. Fin teknikk med utsida venstre foten, som du sa at vi ikke fikk for seg en Patinama tidligere i kampen, men ja. Ballen spredte jo litt i seg også da, i noen av de duellene selvfølgelig, det er jo sånn det alltid er. Men ja, nei, totalt sett for dårlig i den siste fasen, ja. Og det her jeg også tenker litt sånn som vi snakker om, jeg sier litt sånn flåset at uansett hva de gjorde høsten 2022, så må de jo bare gjøre det motsatte høsten 2023. Men vi har jo hentet inn veldig mange kamper i år, der vi har låget unna, og det er ikke sikkert at alle de kamperne er så helt forskjellige fra denne, men at, som du sier, Lars, ballen spretter litt Tromsø sin vei. Det er jo ikke sånn at Tromsø har, ja, Viking går opp til 3-2, og så har Tromsø 5 store sjanser og skårer på 2 av de. Det er jo marginer, de skårer jo på det de får. De tar de mulighetene de får, og ja, vi har ikke sånn sett marginene med oss på det, og det er jo 1-0 og 2-0 til Tromsø som er liksom, det er jo de målene som aldri skal komme, og så skjønner jeg ikke helt hva som skjer på slutten. Folk er helt tomme, blir veldig passive. Så er det folk helt dumme, enig? Ja, dumme? Nei, folk helt tomme var mitt poeng, men vi skal jo aldri måtte jage sånn som vi må i dag. Nei. Det er for svagt. Så det var, folk gikk umiddelbart når den gikk inn. Ja. Mange i hvert fall, ikke alle selvfølgelig. De som, ja. Noen står igjen til slutt, andre de vil være først ut av køen av Jåttåvågen. Ja. Nei, jeg vet ikke om jeg skal si så mye mer om det. Det er helt grusomt å være med på å
ja, etter en lang oppturperiode i sommer, så er denne nedtursperioden, ja, hva er det man har? To seire, to uavgjort, to tap, eller tre tap, jeg husker ikke noe. Det er i hvert fall ikke spesielt lystig. Seiersrekker gikk jo mot Vålerenga i begynnelsen av september. 1-1 ble det da. 1-1, og så vant vi mot Haugesund og Sandefjord. Tapt mot Molde, og så uavgjort mot Odd, og tapt i dag. Så det er to av hver da. Ja, 2-2-2 er rekker på de siste kampene, ja. Så nei, det er ikke sånn vi vil ha det, og det er ikke sånn du tar medalje en gang. Så. Takk og farvel til Bodø Glimt. Det var gøy så lenge det varte. Gratulerer til de. Så har vi jo alt å spille for da. Ja, viktig, og vi har ennå Brann bak oss, selv om de er i en kjempeform. Så ja. Det kommer, som Morten Jensen sa, alle kamper nå er cupfinaler. Jeg tror ikke vi tar så veldig mye på de andre tingene. Vi kaller oss Jørgen Salvesen som BB for Viking i dag. Han synes jeg var veldig disiplinert, som jeg har sagt. Dette blir tre ganger, sier det. I det offensive presset. Fin avslutning og mål. Andre, de varierte for mye. Han og hadde litt rusk, spesielt i første omgangen, som oppspillspunkt, men jeg hever seg veldig og blir mye bedre, så det er kjekt. Og noen har vi nok ratet for høyt på Vikingpodden sin børs, for eksempel Sondre Langås, når jeg får gått gjennom enda mer av situasjonene, men jeg synes Bjørsol kommer tilbake. Bjørsol og Greikamp, Langås får jo for høyt, synes jeg, men jeg tror grunnen til at du gjør det, eller dere som ga han høyere enn meg, er jo at han har jo mye bra. Han ser tøff ut i en del dueller, sant? Han får en viktig fot, han kommer ofte på rett side og gjør mye bra, så jeg tror kanskje at det er det som gjør at den scoren på han er... Ja, jeg synes jo han ser litt sånn vassere ut og litt mer skjev bak i der enn Diop, som jeg syntes var... Rufsete. Ja, hakket mer rufsete enn Langås, men Diop har ikke de samme matchavgjørende negative involveringene. Så det er litt hvordan du ser det. Patinama spiller seg ganske ut av det, spiller seg tom, har vært veldig solid gjennom hele sesongen, men i dag så dabber det veldig av. Godt å ha Bjørsol tilbake, som vi sa, og Jasbekk skår et mål og får best på midtbanen da. Litt sånn, ja, jeg synes ikke Tangen venstre sier funker jo ikke spesielt bra. Han nevnte at Trippic og Sleit og Solbakken også sånn ganske anonym. Tangen er jo igjen mye involvert i det vikingskapet da, enten nest sist eller tre sist. Har ikke sånn krisekamp, ikke spesielt bra, men kan jo være at Auklend får en sjanse der neste gang, som har hatt gode innhopp. Jasbekk ville jeg nok holdt på banen foran Janni. Jeg synes Janni er litt anonym, jeg vet veldig, ikke. Veldig anonym når han kom inn, og han er, det er ikke det du trenger heller faktisk, at han kom inn på indre løp, og synes jeg der på, i hvert fall når det blir 3-2, han kommer jo inn før de skårer disse målene. Men, kan du si at det er krisebutter, for det er jo de involvert i, mye involvert de som kom inn. Ja, ikke Janni så mye. Han. Nei, bortsett fra Janni, ja. Og kan Bell og litt anonym. Utretter ikke så mye, men, ja. Men Janni mer anonym, og ja, litt sånn... Du savner det som Jasbekk gir defensivt da, med den der både disiplinerte og løpingen, motoren, og det å kaste seg inn, blokkere, litt sånn der råskap bak. Ja. Ellers så, ja, var det fint å se da før kamp, det som skjedde før kamp. Ja, og her... Her var det jo et minutt stillhet, og jeg kan ikke huske sist jeg var på stadion og det var et minutt stillhet, det har jeg nok vært med på før, men det var jo da Philip, jeg husker ikke hvor gammel han var da, men gutt som gikk vekk, måtte gi tapt for kreften. Philip var 15 år, og... jeg vet ikke om han ville huske meg, men han gikk på SFO der jeg jobbet, og jeg husker han utrolig godt som en skikkelig fin, altså
Han gikk på SFO et år, og så fortsatte jeg å jobbe mens han da gikk på eldretrinn, og han kom alltid bort og var så positiv og pratet, og en skikkelig herlig fyr. Så det var først veldig trist når Viking, når jeg så at Viking hadde, når han passet på pokalen, når det først kom frem, for dette er jo en sak som han var kjent lenge med kreften. Ja, for han passet på pokalen fra cupfinalen 2019. Så det var veldig fint, altså det er fint Viking gjør sånn som dette, og det er jo utrolig trist sånne saker der. Så unge barn helt meningsløst går bort, og ja, som er, det er jo foreldrene og de nærmeste her som har det vondest, og da hvis Viking kan bety noe, så er det veldig fint. Ja. Det var jo også en liten, hva skal jeg si, fin gest mot Sverige da når man hadde sangen En blå dag, og det er ganske mye dritt som skjer i verden om dagen også. Dette med de drapene også under Belgia og Sverige på svensker i Brussel er jo helt katastrofe. Så det er viktig det også med, i fotballen å huske på de tingene som er enda viktigere. Og sånne ting er jo utrolig meningsløse og viktig å stå sammen mot. Så også fint Felto som hadde banner, men også Tromsø faktisk, som hadde støttebanner for Philip, selv om... Mot kreften, og, ja. Så, ja. Ja, vi hopper litt videre. Viking har jo flere lag, og de vi oftest snakker om utenom A-laget på herresiden, er jo A-laget på damesiden, i tillegg til to A-laget på herresiden. Det stemmer. Torlaget har sikret opprykket, og de vant 7-1 forrige helg mot Trollve Eger. Og så spilte de kamp i dag og tapte da 7-1 mot Vidar. Ja, litt komisk å se egentlig de siffrene når Vidar på Lassa tar Viking 2 med 7-1. Det er jo... Ja. Jeg hadde for øvrig også semifinale i G19 NM, der jo egentlig de som utgjør Viking 2 spiller også, der de røyk hjemmekamp borte i Drammen. Så de hadde nok den i beina. Ja, det var vel en del nye ansikt, holdt de på seg, fra torsdagskampen. De spilte, startet vel med litt annen elver også, ja. Mener jeg, Viking 2. Så. Heldigvis oppbruket klart. Thomas Pereira sagt ja til Sannes Ulf, som har vært trener i Viking 2. Det er jo lykke til han. Viking kvinner ønsker han personlig en sånn ganske grei tid i Sandnes Ulf, og så må Sandnes Ulf få bli en fin sånn farmaklubb for Viking, gjerne på nedre halvdel i Obos. Det tror jeg passer. Det er jo litt ligger litt bak Bryne på tabellen nå, Sandnes Ulf. Så. Ja, Viking kvinner, de har fortsatt å vinne. De spilte da kamp i Sogndal på lørdag, der de vant 5-0. 5-0, ja. Og det er vel hvis de tar ett poeng, eller må de ha en seier? De må vel i teorien ha en seier, for at de leder med 8 poeng nå, og det er 3 kamper som gjenstår. Men de har veldig god målforskjell også, så i all... Det er 3 kamper som gjenstår nå? Ja, stemmer ikke det? Altså, hvis de tar... 23 kamper spilt, og de spiller 26 kamper. Så hvis de tar ett poeng neste kamp, så er det 2 kamper inn etterpå, da med mindre, ja, samme det. I hvert fall opprykket langt på vei sikret. De kan kanskje sikre det på Bryne på lørdag 14. oktober. Det kan jo folk vurdere om de vil ta turen, det hadde vært stas. Og så har de siste hjemmekamp for året 5. november. Ja. Så de fortjener en fest på stadion. Ja, og jeg tror for øvrig min matematikk på at ett poeng i teorien ikke er nok, er riktig, for da vil de stå på 63 poeng, og hvis Molde vinner sin kamp, så er de på 57, så da er Molde 6 poeng bak. Men Viking har såpass mye bedre målforskjell at i all praksis så vil opprykket være sikret med ett poeng.
Så de har vel en, nå regner jeg her, 58 plussmål Viking, mens Molde har 39, hvis jeg ser det riktig her. Så og hvor mange kamper har Viking vunnet? Viking, de har vunnet totalt 20 kamper. Av 23? Av 23. Så det skal jo litt til at de... Jeg skal ikke snuble i alle de kampene der. Det skjer ikke faktisk, så ja. Gratulerer. Vi tar den. Oi, på forskudd. Du, ja, det tør ikke jeg. Det er en kamp om gangen. Ja. Det, støtter det mantra. Ja, nei, da har ikke jeg noe mer annet enn at jeg gleder meg til neste kamp, som jeg skal se på TV, for dette er en bortekamp i Drammen. Og nå, jeg var på forrige bortekamp i Skien, men jeg orker ikke å reise til Strømsgodsorg, det er litt lengre enn Skien. Det er sant. Jeg får se, jeg hadde egentlig bestilt billett, og så fikk jeg noen mail, så jeg må sjekke om jeg... Om ja, du har blitt kicket av en flight, er det noe sånt? Med buss. Av en buss, ja. Så vi får se hva det blir. Om jeg blir her eller der, eller? Det er rett og slett fullt på en av vikingbussene, og så prioriterer ikke viking å ta med deg, Lars. Jeg vet ikke. Er det det? Jeg kan si det sånn. Kanskje. Det er mine ord, men da vet ikke jeg hele historien da. Håper uansett at du kommer deg bort, så skal jeg lage podcast, så kan du gjøre intervjuer og sånn. Det hadde vært bra. Jeg unner deg en tur. Bortetur på. Ja. Nei, jeg er tom meg på alle måter. Skal vi avslutte episoden? Ja. Ja, la oss gjøre det. Vi avslutter. 1, 2, 3. Heia, Viking! Og Redd Barna! Ja, støtt TV-aksjonen.